Er det klip og sponsoreret af Otto? En klub, som producerer mange, mange gode spillere. Der de har et akademi, som jobber veldig bra og får frem mange egenproducerte spillere, som blir solgt videre. Så jeg ser på det her som en veldig god mulighet til å komme til FC Nordsjælland for å bli enda bedre fotballspillere og utvikle meg ytterligere. Og først og fremst så gleder jeg meg bare veldig mye til å bli kjent med spillerne og trenerne og supporterne ikke minst. Og så håper jeg at vi kan få til store ting i lag. Nei, jeg har fått et veldig godt inntrykk av klubben og stadion og alt. Jeg synes det er en veldig fin stadion som er hel. Så forhåpentligvis så kan det bli god stemning på kampene utover sesongen her. Jeg synes det er et veldig fint anlegg de har med både styrkerom og alt det medisinske som ligger til rette her. Og i tillegg til det hotellet som er her og restaurant og alt. Så det ser veldig, veldig bra ut. Du tog afsted tidligt i morges, men hvornår begyndte du egentlig sådan at hvad kan man sige, kende til FC Nordsjællands interesse? Nej, det var vel tidligere i høst, så hørte jeg at de var litt på kamper og sånn. Og det er klart, det er jo interessant når en sånn type klubb viser interesse, så blir jo det med en gang veldig interessant. Så jeg er veldig glad for at klubbene ble enige og at jeg sitter her i dag. Begynder man allerede der sådan selv at kigge på, hvad det kan være for en klub, eller er man ikke? Altså man prøver jo at fokusere sig på den opgave man har, og i høst har det været at redde Troms idrettslag fra nedryk, så det har man været ganske optaget med det, men det er klart, det ligger jo lidt i bakhovedet, og man har jo været indom sociale medier og set, hvad det er for en klub, og forhørt sig lidt, hvad FC Nordsjælland er, og det har jeg hørt fra andre, og det jeg har lest om FC Nordsjælland, så er veldig positivt. Så har det gitt meg et veldig positivt inntrykk. Jeg vil beskrive meg som en spillende midtstopper. Bra venstre fot og rolig med kula. Og liker å være med fremover. Jeg startet som midtbane i Tromsø og tidligere når jeg var liten, så jeg har spilt mye defensiv midtbane. Det er også en rolle jeg kan bekle. Også spilt litt venstreback, men jeg må jo si at det er venstre stopper som jeg trives best. Det er en veldig bra oppvekst i Tromsø, der jeg har vokst opp i trygge omgivelser, der jeg startet å spille fotball i Fløya, en liten klubb i Tromsø, før ferden gikk videre til Tromsø idrettslag, hvor jeg spilte i 3 år, før jeg ble hentet til Lyon, og spilte 3,5 år for Olympique Lyonnais. Jeg vil jo si at det var på en måte der jeg lærte meg virkelig å spille fotball. Det er der jeg på en måte vokste til og ble en selvstendig menneske og ja, lærte å ta vare på meg selv. Så de 3 årene i Frankrike, de har gitt meg utrolig mye. Så du føler også at du liksom er klar til å ta et nytt skritt? Det vil jeg absolutt si. Nå har jeg jo vært 1,5 år hjemme igjen. Det var veldig greit å komme hjem og få spille tid i A-lags fotball. Og med den erfaringen jeg har fra utlandet tidligere, så er jeg veldig klar til å ta steget ut igjen i denne omgangen Nordsjælland. Du må jo stå på dine egne bein. Først og fremst så er det du må ta vare på deg selv. I hvert fall i Frankrike så var det jo litt mer sånn at det var litt arroganse som rådde, at du måtte stå på egne ben, og det var litt spisse albuer. Så lærte meg tidlig at det er ingenting som kommer gratis, og du må virkelig ta for deg for å lykkes.